Milsec er en totalleverandør av sikkerhetskonsepter. Vi skaper trygge rom for mennesker å ferdes i. Det rommet, det kan være det rommet vi står i nå. Det kan være en hel bygning, det kan være en bil, det kan være en båt eller et uteareale. Det som er viktig for oss med våre produkter og tjenester er at de skal være sertifiserte og godkjente i henhold til en kjent norm. Det er en trygghet for oss, og det er en trygghet for våre kunder. Trusselvurderingen i Norge blir jo til enhver tid vurdert av PST, og i den forbindelse så er det selskaper som følger de rådene, og i etterkant av det så vil det altså være selskaper som får krav og har behov for særskilt sikkerhetsinstallasjoner, for eksempel. Da går vi inn og ser på hvilken trussel de er utsatt for, og blir enige hvilket nivå man legger sikringen på. Meg selv er jo en, holdt på å si, en gransker på internett som fanger opp og finner alle anbudskonkurranser for oss, både offentlige og private. Det meg selv gjør for oss er jo at de søker markedet etter anbudskonkurranser og gjør jobben for oss. Så når vi kommer om morgenen så har de allerede fanget opp det som er i markedet og gjør det lettere for oss å finne de konkurransene som er aktuelle for oss. Ja, vi har vel vært Mercell-brukere nå i en cirka 10 års tid. For oss så handler dette her å få en oversikt og varsling på anbudskonkurranser ute i markedet. Det løser jo en markedsoppgave for meg spesielt i forhold til å lete opp konkurranser. Jeg ville nok absolutt anbefalt meg selv, fordi at vi ser at det er en tjeneste som sparer oss for veldig mye tid i form av leting etter anbud på nettet. Det fungerer, og det gir den informasjonen jeg ber om, og det er ikke noe trøbbel med det. Og det er kanskje det som gjør det veldig greit å benytte.